Vi vet jo ikke hvordan det går. Vi har ikke planlagt noen ting. Vi har bare tatt på oss noen bøker. Vi har ikke planlagt noe som helst. Så det vil si at hvis en av oss stopper, så er det fordi vi ikke vet hva han skal gjøre. Så da begynner en av de andre med et eller annet. Det liksom anarki I praksis, egentlig. Kunstens dypeste kilde I Norden. Helg står med stolt krone foran tusenvis av røde stuer I landet Norge. Eller foran røde av vestkuststuer, med solen som et gullarmbåndsur. Og horisontens utstrakte og muskuløse arm. For dette kunsten. Spørsmålet om sola på vei opp eller ned. Tristan Vindtårn sa det. Morfar var født fattig. Men den som lander tungt I livet, kan ha lett for kunsten. Tung lett, tung lett. Trokeisk trasket morfar. Han diktet hvitt og brett. Tungt for livet, lett for døden. Tung lett, tung lett. Trokeisk trasket han I døden. Plutselig, han måtte ta til takke med en massegrav. Man sier store poeter dør med jambene på. Morfar rakk ikke å skifte. Jeg lurer på, vi skal jo ta og snakke litt om hvordan konseptet Det oss tre på scenen. Også det vi gjør at vi da bare, vi starter, men vi har ikke en plan for hva som skal skje. Jeg legger bøkene ut på et bord, så ligger de på bordet med noen bokmerkeri, og så leser Torgeir. Og du kan bestemme om du vil være på eller av, ikke sant? Ja, og så er det jo sånn at det musikk I seg selv I diktene, så de klarer seg utmerket uten musikk, men det veldig gøy når man kan være med og finne noen understemninger, og kanskje til og med noen overstemninger av og til, og på en måte kommentere de musikalsk litt. Det som tordner kanoner, ikke står. Det som lyner et folk I uniform. Dette folk ikke folket, men en rest. Det mennesker som dreper, ikke pest. Denne sang bare blod og ikke blekk. Dette folk ingen ful som kan fly vekk. Denne krig ingen krig som kan gi fred. Vi reist oss, og vi kan se, vi slått Gamle menn som har blødd ei bøtte. Gamle menn som har vært unge menn. Som har bitt og klort og slitt og skutt seg til et land. Unge menn som ville kastes mer enn blår I øynene. Unge menn som ville stappes mer enn stank I neseborene. Unge menn som har blitt gamle generaler. Som har blødd bøtter, men som dør så godt de kan. For land som så mange har blødd for, og skal blø så mange bøtter for. Ja, med Dylan, damer I regn, så skal vi ha det vi kaller for poetisk roulett, og det betyr at dere I salen, publikum, Dere skal rett og slett si et tall mellom 7 og 129. Og det som står på det sidetallet, det skal jeg lese opp. Men det den tredje gang jeg kjøper den jævla boka, for det forsvinner på nattspill hver gang. Så den har jeg hatt, altså, ja. Nå får dere bare si et tall mellom 7 og 129. 54. Ok. Oi. Faen, da. Ok. Hei, Mr. Tamburinmann. Og hvis du hører butte lyder av sære og såre din, til din glade tamburin, det bare en hjelpeløs familie. Det skal ikke hefte tanken din, det bare en skikke av en vind man løper mot. Hei, Mr. Tamburinmann. Slå et slag for meg. Tusen takk.